Jeg tror ikke du helt har skjønt hvor jævlig det for meg at du ligger med en på 17 når jeg venter ditt barn. Jeg vet at du gjør det. Kan du ikke bare innrømme meg? Jeg tror ikke du ler når jeg slår deg så hardt i maten at den ungen renner utenfor. Vi har altså fått et nytt ansikt her i dag. Henrik Sandvik. Jeg synes egentlig du litt sånn hovet, jeg. Jeg heter Henrik, da. For meg så du en Christian med CH. Hvor du igjen? Jeg hos mamma og pappa. Hva gjør det for noe? Vi har spist pappas lammegryte. Du Jeg runker litt. Ja, det tror jeg blir vafler. Du skal bli far. Føler du deg klar for en sånn oppgave? Ja. Det funker ikke for meg når du bare går rundt og er helt rar. Nei, jeg ikke rar! Hvordan det der på jobben? Det er bra. Jeg vil at det skal være bra, og alt det her skal fungere. Hvordan har du tenkt at det skal fungere, da? Det her, og det her. Hva med deg der? Satan!